Salige er de syklende, i fullsommerfryd svever de nesten to meter over bakken, i dirrende solpletteringlenes speil av hete, mens lyset dasker dem muntert over ansiktene, lattermilde i sykkelbjellenes løvrom. Salige er de syklende, i sjøer av duft, Gjennom marker som svimer i kornsus og sol, i nedoverbakkenes fri nav, med håret i vinden, overalt, selv inne i skogen hører de den store sangflaten, havet, suse i løvtaket over dem. Salige er de som sykler, i blaff av lykke forenes de med selve jordens dufter. Aften, varm august, de sykler rett opp på himmelen, slenger syklene fra seg mellom stjernebildene der de hjul mot hjul blir liggende og spinne.